President. Høyre er glad for at vi har et så likestilt foreldreskap som vi har i Norge, og jeg vil understreke at for oss så handler foreldrepermisjon først og fremst til barna, fordi dette er en ordning som skal gjøre oss foreldre i stand til å ta vare på våre aller minste. Og så har statsråden og komitélederen sikkert hatt det hyggelig i morges når de spiste kake. Jeg tror ikke det er sånn at alle småbarnsforeldre, de som venter på sitt lille barn, er like glad i dag. For det viser nemlig de undersøkelsene som jeg har sett den siste tida. Foreldre ønsker seg mer valgfrihet, ikke mer detaljstyring av livene sine. Og det er veldig interessant å høre Arbeiderpartiet snakke om valgfrihet. For de snakker om en valgfrihet på sosialdemokratisk vis. Og det synes jeg er ganske artig. Selv statsministeren prater mye om valgfrihet den siste tida. Og sist uke så kunne vi høre her da de rødgrønne partiene i stortingssalen, når vi diskuterte makstid i barnehagene, snakket om hvor forferdelig overformynderiet er, og hvor viktig valgfrihet er, hvor viktig fleksibilitet er for småbarnsforeldre. Da gikk de hardt ut mot forslaget fra KrF om at dette makstidsforslaget i barnehagene ville innskrenke foreldrenes valgfrihet. I dag derimot hører vi noe helt annet. For da er det høyresiden sin valgfrihetsretorikk. Den er de ikke med på. Og jeg synes det er litt interessant av og til å lese den bloggen til representanten Stokkan-Grande, for han er opptatt av valgfrihet. Han understreker at han er særlig opptatt av fedres valgfrihet. Særlig i forhold til mor til barnet. For det er ikke så lett for alle fedre i dag å få muligheten til å være hjemme sammen med barnet sitt. For det er ofte vanskelig å bli enig om det her når man skal diskutere det med mor. Og derfor så skriver representanten Stokkan-Grande på bloggen sin, sitat: «De menn som opplever at mor står i veien når far ønsker en større del av permisjonstiden, får økt valgfrihet når kvoten økes.» Sitat slutt. Jeg synes det er et spesielt argument at grunnen til at vi må øke denne kvoten er for at far ikke får tid hjem sammen med barnet sitt, hvis ikke han kan bruke denne lovbestemte kvoten mot kona si eller samboeren sin, eller mot arbeidsgiver. Når jeg hører de rødgrønne hylle den norske mannen for at han vil være sammen med barnet sitt, så har ikke jeg noe særlig sans for det. Jeg synes at det er det minste vi skal forlange av den norske mannen. Jeg tar det for gitt at den norske mannen har lyst til å være hjemme sammen med barnet sitt, og har lyst til å tilbringe tid sammen med familien sin, og at han ikke trenger noen kvote for å få det til. Og når Arbeiderpartiet da snakker om at valgfriheten, særlig innenfor den kvoten som staten bestemmer, vil være viktig, og at valgfriheten er viktig så lenge den er innenfor rammer som staten mener fremmer likestilling, så kan de rødgrønne være med på det. Det er som å høre Pippi Langstrømpe som han ville begynne på skole for at han ville ha sommerferie. Det er det jeg synes jeg hører når Arbeiderpartiet snakker om at de vil ha valgfrihet. Jeg synes det er viktig å understreke at foreldrepermisjon skal være av hensyn til barnet, og jeg også vil minne om at det er faktisk noen familier som ikke har mulighet til å ta ut denne kvoten. Det handler ikke om at de ikke vil være sammen med barnet sitt, men at det er vanskelig å få det til å tilpasse det i hverdagen.
Valgfrihet handler om at familien selv skal få bestemme hvordan de skal organisere livet sitt, hva som er best for det lille barnet og familien i sin helhet.